Her kan du lage fingerteater, ikke sant? Og her kan du ha ganske kule effekter. Det som du får an er å legge flere bilder oppå hverandre. Du må liksom kule detaljene. Da kan det bli ganske kule effekter av det. Hvilke stemninger liksom er det dere ser? Her er det ganske veldig skarpt lys, lite mye. Her har vi to elver bortpå. Kan dere finne noen figurer? Som er sånn bunker, litt mer sånn varmt, litt mer hyggelig lys. Ok, vil dere bare springe litt rundt, eller? Spente litt? Kom den! Spent litt, og se på ansiktet på her nå. Blir ganske sikkert det, liksom. Det er folk som har stilling. Ganske kul. Liksom fra en side så er det sånn helt perfekt, og så fra andre siden veldig interessant på denne siden. Åh, det ser ut som at vi har fest her, liksom. Det blir skikkelig stille, da. Ja, men på appen så får vi ikke ta. Skal jeg gjøre en dansebevegelse, og for å befri meg, så må noen komme foran og gjøre alt dette samme. Thank you.
flere, ass. At man får fram effekter og stemninger gjennom liksom, at dere bruker bare enkelte klipp, deler av de filmene som vi har gjort. Elise tok noen klipp nå fra den lille snutten vi hadde i Smeja og la på noe lys. Og da blir det jo, og dere testet plutselig å danse Moa med seg selv her. Så i morgen så tror jeg, så dere det liksom, at dere trenger ikke nødvendigvis å tenke så voldsomt når dere skal gjøre selve filmingen. Det blir litt sånn som når vi gikk ut i går og filmet lys, at man trenger kanskje noen korte klipp, og ikke så himla mange sekunder, og så setter dere sammen og skaper effekter med de klippene. Det er jo en ny ting, så det er veldig interessant da. Ny nyttelære? Det er jo veldig mye i fremtiden, så vil det være jo mye teknologi. Vi har jo jobbet med lys, og da kan man jo jobbe med skygger, og hvordan du kan gjøre ting der. Jeg heter Gunnhild, jeg er danselærer på kulturskolen. Jeg står i det faget her, dans og teknologi, for opplæringen med dans, og det kunstneriske med kostymer og scenografi. Jeg er Gjermund Dammen fra Tynset Teknolab. I helga så har vi lekt oss både med kamera og kostymer og dans og bevegelse og kule effekter, både fysisk og digitalt. Ja. Så nå sitter elevene og jobber med hver sine filmer. Ja, så det blir veldig bra. Det blir veldig bra. De er kjempeflinke. Tekniske tar det med et knips. Da er det jo å få det kunstneriske. Så dette blir artig. Ja. Jeg heter Neven. Ja, jeg heter Simon. Dansteknologi. Vi har drevet med filming de siste dagene, og så redigering gymmen nå. Vi har også lekt litt med lys og skygger. Veldig interessant. Veldig morsomt å være her. Jeg er Mohamed. Jeg er Frank Junior. Jeg er Inge Mille. Og jeg er Ingeborg. Vi driver da med dansteknologi. Første dag har vi egentlig jobbet litt med å filme og sånn. Eller redigere og teste litt og sånn. Og så har vi lært oss å bruke et redigeringsprogram som heter LumaFusion. Så har vi tatt og danset, og brukt kostymer, og brukt masse spesielle effekter. Som vi skal sette sammen til en kul film. How you celebrate, kinda sick, complain with your ways, how you